Hei, jeg heter Jan Erik, og nå skal vi se på nasjonalismen som ideologi. Vi skal da gjøre rede for tanker og ideologier som har ligget til grunn for politiske omveltninger fra opplysningstiden til i dag, og vurdere betydningen av disse for menneskers mulighet til demokratisk deltakelse. Nå skal vi se på hvor nasjonalismen kommer fra. Og vi deler gjerne inn i kan si, altså selve nasjonsbegrepet, og hvordan da ulike folkeslag oppfatter det. Vi skal se da på det som kalles politisk og kulturell nasjonalisme. Og hvis vi ser på opplysningstida, så er jo det da staten, altså i seg selv, da, som er utgangspunktet for nasjonalismen. Og det gjaldt jo blant liberale mennesker i Frankrike eksempelvis, som var lojale til ideene om frihet, likhet og brorskap. Og i denne nasjonsforståelsen så utgjorde da nasjonen borgere, altså borgere av nasjonen, og ikke kongens undersåtter. Så de som var lojale til opplysningstidens ideer, de var da borgere av nasjonen. I en annen sammenheng, altså spesielt da i de tyske områdene, så er det under nasjonalromantikken, eller for så vidt også under romantikken, så oppsto da en annen, skal si, en tolkning av nasjonsbegrepet. Og det var ideen om at et folk med felles språk og historie, og som delte en rekke kulturelle særtrekk, var en nasjon. Altså det, på en måte, altså det ligger i folket. Og i sånn ytterste konsekvens så handla det altså da om avstamning. Så denne ideen om nasjonen, den ekskluderer gjerne da andre folk. Og målet var jo da på en måte å finne og kan si gjenreise altså det vi kaller folkesjela, og for så vidt også definere grensene for folket mot andre folkeslag. Så kan man stille seg spørsmålet om hvorfor oppstår dette her? Og jeg velger å bruke, kan si, den industrielle revolusjonen som på en måte inngang til forklaringene. Fordi at vi går fra, kan si, lokale samfunn til nasjonale samfunn. Og den industrielle revolusjonen, den skaper på en måte et behov for et nytt kulturelt fellesskap. Gjennom tilstrømningen til byene som urbanisering, kontroll over større markeder og kontakten, kan si, mellom by og land, som skaper et behov for noe som er da utover lokalsamfunnet. I norsk sammenheng så kan vi da se liksom hvordan nasjonalismen har påvirka oss, da. Og hvilket forhold nordmenn har til dette nasjonsbegrepet. På den ene siden så har vi på en måte en sånn politisk tradisjon, som det bildet der viser. Altså det stammer jo da fra på en måte 1814 og Grunnloven. Altså for eksempel så sa man at man var enig og tro til Dovre faller. Det er på en måte en oppfordring til det norske folk å være for så vidt borgere av den nasjonen som de er i ferd med å skape. Og det samme ser vi, kan si, etter at Grunnloven er etablert og vi går inn i en union med Sverige. Så forsøker jo da på en måte Stortinget å stoppe alle forsøk fra Karl Johan, som har et ønske om å binde unionen med Sverige tettere etter 1814. Den kulturelle delen av dette her, altså som på en måte kommer litt mer fra de tyske områdene, så er jo da naturen som det bildet her viser. Også det er brudeferden i Hardanger. Og i Norge så kommer nasjonalromantikken relativt seint sammenligna med resten av Europa. Men her var også målet å måtte finne den norske folkesjela.
Og hva er det som særpreger oss fremfor våre naboland, da, for å gjøre oss til nordmenn? Og det her skjedde i naturen, og gjerne illustrert i kunsten. Det var å vise til historien, og da var jo middelalderen og vikingtida på en måte gullalderen, som man skulle på en måte prøve å gjenopprette. Det som var særegent også i norsk kulturnasjonalisme, var jo da at den selveiende bonden, og det skiller oss markert fra resten av Europa, som hadde mer feudale strukturer. Altså bonden eide sin egen gård. Asbjørnsen og Moes kan si, jakt etter folkekulturen er også en del av dette bildet. Og det samme gjelder landsmålet, eller det vi i dag kaller nynorsk. Altså at språket skulle også være uttrykk for det norske. Nå skal vi se litt på nasjonalismens utvikling, og kan si hvordan da andre politiske ideologier bruker nasjonalismen. Utgangspunktet her er da Wienerkongressen, altså oppgjøret etter napoleonskrigene, hvor målet for si, seierherrene var da en maktbalanse i Europa. Dette her var jo en konservativ reaksjon, altså et oppgjør på opplysningstidens ideer og folkets ønske om medbestemmelse. Så vi kaller det gjerne da en konservativ reaksjon, og dette skulle jo sikres gjennom å gjeninnsette alle disse kongedynastiene i Europa. Og det som smakte av liberalisme og nasjonalisme var noe som Wienerkongressen og kan si de lederne ville bekjempe. Fordi liberalisme og nasjonalisme fra Wienerkongressen til ca. 1848 var egentlig to sider av samme sak. Altså ulike folkegrupper som tsjekkere, polakker, de kjempet for selvstyre. Men i det selvstyret så skulle også kan si, liberale ideer ligge til grunn. Og det var jo da ikke sant, at nasjonen skulle baseres på folkesuverenitet og de demokratiske institusjonene som opplysningstenkerne mente var riktig og hensiktsmessig i et samfunn. Dette her gjør seg gjeldende i det vi kaller julirevolusjonen i 1830 i Paris og en del andre områder. Det gjør seg gjeldende da spesielt i 1848, hvor det var en si, liberal revolusjon mot dette Wienerkongressens si, konservative program. Nasjonalismen den virker på forskjellige måter. Den kan være samlende eller kitt, som samlingen av Tyskland og Italia utover på 1800-tallet er. Eller det kan også sprenge, det vil si at disse store imperiene har da utfordringer gjennom ulike folkegrupper som måtte sprenger innifra. Og det gjelder spesielt i Østerrike, Russland og det osmanske riket. Nasjonalismen har en utvikling i andre halvdel av 1800-tallet, fordi da er det de konservative som på en måte tar eller bruker nasjonalismen som et politisk program. Så fra 1848 til 1918 så er det disse kreftene som på en måte dominerer, og da endrer også nasjonalismens innhold karakter. For i denne perioden så er det da, som sagt, at den er lett tilpasset. Det skal vi se senere også. Men nå er nasjonalismen selvhevdende. Den er ovenifra, altså det er på en måte myndighetene og altså de viktige menneskene oppover i systemene som på en måte styrer innholdet. Den er imperialistisk, den er på en måte basert på propaganda ovenifra. Og det forteller oss litt at nasjonalismen den er en, det vi kaller en kameleon, den kan tilpasses andre politiske ideologier. Skal vi gjøre en liten oppsummering her, altså liberalismen, når nasjonalismen og liberalismen går på en måte i samme vei, så er det folkesuverenitet og selvstyre som er på en måte det sentrale. Under det konservative dominansen så er det mer sånn
nasjonalisme ovenifra, selvledelse, indoktrinering, og dette skjedde gjennom verneplikten, aviser, skole, altså alle kan si offentlige arenaer. Når vi går over i, altså etter Første verdenskrig, så skifter nasjonalismen igjen karakter. Og nå er det det vi kaller nasjonalismen i fascismens epoke, også mellomkrigstiden, og til og med andre verdenskrig. Og i den fascistiske utgaven så var vi fjernt fra opplysningstidens ideer om maktfordeling og folkesuverenitet. Nå handler det om misnøye, som denne karen som du ser til høyre her representerer. Misnøye mot denne Versailles-traktaten, som er oppgjøret etter Første verdenskrig. En misnøye for så vidt mot demokratiet. Og den alternative løsningen er da på en måte et sånt førerprinsipp, og staten som er på en måte ledet autoritært ovenifra. Det er snev av rasebiologi. Den er ytterst antikommunistisk. Den er antisemittisk, altså den er imot jødene, spesielt av den tyske varianten. Men sånn all over så er det, kan si, det kalles sosialdarwinistiske trekk, altså at visse folkegrupper da står på et høyere nivå enn andre. Den er, kan si, moderne i den forstand den bruker moderne virkemidler og teknologi, men den har et sånn tilbakeskuende program, altså man skal liksom tilbake til tiden før 1789 og den franske revolusjonen. Og den er ikke nødvendigvis rasjonell. De bruker myter for å holde, kan si, bevegelsen gående. Nå må vi jobbe litt med noen problemstillinger, og en ting som kan være lurt nå er å på en måte gjøre opp en litt sånn oppsummering av ulike politiske ideologiers bruk av nasjonalismen fra opplysningssiden og helt fram til i dag. Til slutt så har vi da noen kilder som dere kan bruke.